har du familie her? Ja, det var det. Nei, men jeg bare gikk inn i lager på spillerhuset, så tror jeg Gud er nede med spørsmål, og så... Det er ikke helt kontroll i det huset. Noen 19 var to ganger. Noen 19 var to ganger også? Ja, det var ikke det. Men på den andre siden så var det jo, altså det gikk jo topp av 30, og det var ganske kaldt det samme. Ja, ikke sant. Så har vi andreplassen. Det er Jon Angar, Jan Børge og Per. Dere får den største premien, men... Så har vi førsteplass. Yes. Team Pingo. Ja. Dere får en... ikke den. Dere får en pakke med segmen på deg. Ja. Tusen takk. Jeg synes lagindeling var veldig bra, jeg. Nei, må det være en potet. Sjekk med potetene dine. Det første vi gjorde var jo rett bort til pumpene. Og så traff vi nok så bra på. Kom her nå! Tilbake igjen, så tog vi rett andre side. Stopp! Sånn, ja. Hva så, sånn krasj? Ja, litt krasj. Riktig, sånn. Ja. Hvor er det dårlig, hva? Don't worry, King Francis. Du må ta den tingen og stå på. Litt lettere ro enn andre. Litt mer kjøl og sånn. Det er så godt forsprang, men vi hadde jo... Har du galt for å utvide det? Ja, det har vi kilt i året, faktisk. Det
Jeg tror den andre... Men så bytte båten da. Ja, ikke sant? Kanskje det? Ja. Er det vanskelig med å bytte båten? Ja, vi håper det ser god med den saken. Hvis du går i land... Hvis du snur den, så har du tøvn på den siden. Du bytte med alt, du bytte båten, bytte hvem som bor. Ja, det går også sånn. Bytte begge der da. Bytte land. Hva jobber? Ja. Nå er det bare en og en. Vi begynner. Det er antall rundinger det gjør. Det er noe. Nei, det er noe å døtte skjøret. Det er noe. Takk for lån. En god andreplass. Jeg har vært inne her. Absolutt topp tre.